Takk skal du ha, president. For oss som var til stede i 2008 da Smith-utvalget overleverte rapporten til daværende statsråd Helga Pedersen, var det ikke til å unngå at vi la merke til at det ble skapt store forventninger i kystbefolkningen i Finnmark. Og man la til rette og garanterte nesten en del ting. Regional fiskeriforvaltning, egne kvoter, et helt eget regime. Finnmark fylkesting sa nei til regional fiskeriforvaltning, for man ser det her som en nasjonal ressurs, og man vet at de viktige fiskeriene de foregår langs hele kysten. Den store delen av flåten beveger seg langs hele kysten. Hvis vi skal ha en fiskerinæring som skal skape verdier hele året, så er vi avhengig av å se på det her som en nasjonal ressurs og bruke hele fiskeflåten for å få opp de ressursene. Så ramser Pedersen opp alle de tingene Høyre sier nei til. Vi sier ja til at folkeretten skal gjelde også i denne lovgivningen. Det er et viktig prinsipp. Og urfolksdefinisjonen skal være. Det er et viktig prinsipp. Så sier vi nei til en del av de andre tingene for at vi mener, for det første, på noen ting mener vi at de ikke vil virke etter hensikten. Og på noen ting mener vi at det vil være rett. Det er en del prinsipielle ting i ressursforvaltningen, fiskeriforvaltningen vår, som vi bryter med nå. Og de tingene har vi sagt at vi sier nei til. Og det å hevde med patos at å opprette en fjordfiskenemnd er å styrke lokaldemokratiet, det er grunnleggende uenig i. Det vil ikke styrke lokaldemokratiet, en sånn fjordfiskenemnd. Den vil ikke styrke lokaldemokratiet i det hele tatt. Fjordgrensa, sånn som den skal brukes nå, vil mest sannsynlig skape store problemer for den delen av industrien som er avhengig av å få råstoff gjennom hele året. For vi vet at de klimatiske forholdene langs norskekysten, og særlig langs kysten av Nord-Norge, er sånn at små båter kan ikke ro hele året. Små båter kan ikke levere råstoff hele året. Da er det veldig greit å ha en del litt større fartøy, både av hensyn til å få råstoff på land, og av hensyn til sikkerheten til de fiskerne som skal ha sin arbeidsdag her. Og da er det ikke sånn at det er bare små, lune fjorder vi har sagt nei til nå når vi bruker fjordgrensa. Nei, det er ganske store havområder innenfor øyen som har vært brukt til fiskeri av litt større båter i årevis. Det er ikke en bagatell vi legger inn her. Dette kan vise seg å være ganske så alvorlig. Så til representanten Lillian Hansen, som på et glitrende vis prøvde å forklare oss hvor lite betydningsfulle var de her tiltakene. Vel, hvis det er sånn at de ikke betyr noe, de her tiltakene, så synes jeg faktisk heller ikke vi skal lefle og innføre dem. Vi bør ta denne typen spørsmål så alvorlig at det vi innfører, det mener vi. Og skal vi gjøre noe som bare virkelig betyr noe, ikke et lite regnestykke der vi omtrent ikke står igjen med noe. Takk.